Hva er det som kommer nå da? Vi hadde hverken tro på datamaskin, vi hadde ikke tro på internett, vi hadde ikke tro på mobiltelefoner. Nei. Altså mobiltelefonen, kommer den til å bli en del av kroppen vår for eksempel? Ja, det tror jeg. Ja, tror du det? Ja, jeg tror at vi kommer til å bygge den inn i kroppen. Det er nok så enkelt, du legger bare høyttalerne bak her og mikrofonen under huden på kinnet. Og så må du ha en håndholdt enhet med tastatur. Det høres jo fryktelig ubehagelig ut da. Ja, de har jo begynt med pishing. Ja. Ja, og det er en slags forberedelse på den kroppsintegrerte mobiltelefonen. Ja, men mat i pilleform har vi ikke begynt med enda. Nei, og det er